I 2020, på grunn av covid, ble det for første gang på mange år norgesferie for oss. Turen går østover gjennom Østerdalen. Her ved Bjørnåa møter vi Storelgen, en hele 10,3 meter høy stålelg. Etter en rolig kjøretur ankommer vi Røros, med sine historiske trehus og gruvehistorie som gir byen en helt egen atmosfære. Vi sjekker inn på Røros hotell, pakker ut og gjør oss klare for å utforske gatene, kaféene og roen i denne sjarmerende byen. Røros er en historisk bergstad og UNESCO verdensarv, kjent for sine trehus, gruvehistorie og levende kulturarv. Bassenganlegget på Røros hotell var akkurat det vi trengte. Varme bad, badstue, rolig atmosfære og tid til å puste ut etter dagens kjøring. Vi avsluttet kvelden på Røros hotell med en nydelig middag. Lokal smak, god stemning og tid til å lande etter en lang dag. En perfekt avslutning på første dag av norgesferien. Fra Røros fortsetter vi vestover, over Hjerken og gjennom Dovrefjellområdet mot Romsdalen. Veien åpner seg, og plutselig står vi ved en av Norges mest dramatiske naturattraksjoner, Trollveggen, Europas høyeste vertikale fjellvegg. Den stupbratte muren stiger over 1000 meter fra dalbunnen, og overhenger enkelte steder med opp til 50 meter, et syn som tar pusten fra de fleste. Vi stopper for å se opp mot de mektige tindene, ta bilder og kjenne på stillheten i dalen før vi kjører ned til Åndalsnes og videre mot fjordene. I Åndalsnes bor vi på Åndalsnes camping, i en veldig enkel campinghytte, uten toalett, ingen luksus her, bare det mest nødvendige, men med flott natur rett utenfor døra. Fra Åndalsnes fortsetter vi norgesferien videre mot Geiranger. Snart begynner veien å stige. Trollstigen, en av Norges mest berømte turistveier, slynger seg opp fjellsiden i 11 hårnårssvinger, omgitt av bratte fjell og fossefall.
På begge sider reiser fjellene seg som vegger. Kongen, dronninga og bispen vokter dalen, og fossene stuper nedover fjellsidene. Trollstigen ble åpnet i 1936, og selv i dag føles det som et lite ingeniørmirakel. Veien klamrer seg til fjellet, og hver sving avslører et nytt utsyn, mer dramatisk enn det forrige. Vi stopper på toppen ved utsiktspunktet i stål og glass, som svever over stupet. Herfra ser vi hele veien vi nettopp har kjørt, som en tynn tråd gjennom fjellmassivet. Før vi kjører ned til Geiranger, stopper vi ved Ørnesvingen. Her får vi panoramautsikt over fjorden og fjellene, et av de mest ikoniske utsiktspunktene i Norge. Vi bodde 2 netter på Hole hytter, og hytta har en utsikt som tar pusten fra oss. Rett utenfor døra ser vi Geirangerfjorden og fjellene som reiser seg rundt den. Fra hytta på Hole hytter tar vi en avstikker opp til Dalsnibba, et av de høyeste utsiktspunktene i Norge som du kan kjøre helt opp til. Veien slynger seg oppover fjellsiden, og jo høyere vi kommer, desto mer åpner landskapet seg. På toppen 1500 meter over havet ligger utsiktspunktet Geiranger Skywalk. Her ser vi rett ned på Geirangerfjorden, fjellene som omringer den, og veien vi nettopp har kjørt. Det er et sted som får deg til å føle deg liten, men samtidig utrolig heldig som får oppleve dette, en av naturens største høydepunkter. Etter 2 fantastiske dager i Geiranger
pakker vi bilen og fortsetter norgesferien videre mot Lærdal. På vei videre mot Lærdal stopper vi i Lom, en av de mest sjarmerende fjellbygdene i Norge. Midt i sentrum ligger Lom stavkirke, en av landets største og best bevarte stavkirker. Fra Lom fortsetter vi oppover dalen og inn på Sognefjellsvegen, og snart vi på vei over Sognefjellet, Nord-Europas høyeste fjellovergang. Her oppe luften klarere, lyset skarpere og stillheten nesten total. Små fjellvann ligger som speil mellom snø og stein, og utsikten strekker seg milevis i alle retninger. Veien løfter oss opp i et landskap som nesten føles uvirkelig. Snøen ligger i store fonner langs veien, selv midt på sommeren. Etter en rolig tur over fjellet begynner veien å falle igjen, og vi fortsetter ned mot Lærdal. Vi kommer ned i Lærdal, en stille fjordbygd omgitt av bratte fjell og grønt landskap. Her møter høyfjell natur og gammel historie, og bygda kjent for sine vakre trehus og rolig atmosfære. Lærdal et perfekt stopp på veien før vi besøker Borgund stavkirke. Vi tar en avstikker til et av Norges mest imponerende kulturminner, Borgund stavkirke. Kirken den best bevarte stavkirken i landet, bygget en gang mellom 1180 og 1200, og står fortsatt nesten slik den gjorde i middelalderen. Fra Lærdal kjører vi sørover gjennom fjorder, daler og fjelloverganger. Låtefoss en av Norges mest kjente fosser. Her stuper vannmassene ned i 2 parallelle løp før de samler seg under den gamle steinbroen. Vi kjører gjennom Røldal, en liten fjellbygd omgitt av høye topper og vakker natur. Over Dyrskar et nakent og værhardt høyfjellspass med dramatisk utsikt. Vi hadde en natt på Bykle hotell, et rolig, hyggelig stopp midt i fjellbygda. Etter en lang dag på veien var det godt å lande her, senke skuldrene og lade opp før turen gikk videre. Fra Bykle kjører vi sørover mot Stavanger, og videre til Sokking camping. Her overnatter vi i en campingvogn vi har lånt av familie. Et rolig og fint sted ved sjøen etter en lang dag på veien. Siste etappe går hjem til Brumunddal i regnvær. En lang kjøretur som avslutning på en flott norgesferie.
Takk for at du ble med på reisen. Norgesferien er over for denne gang, men minnene lever videre.